Du har gått rett på klipperunden, du da. Ikke dette programmet. Dette går direkte, kan du si. Ingen kan sensurere det her. Bare si det. Ja, det virkelig sant. Det gjør du. Nei. Ja. Fortell en historie da, Lilian, som ikke står i boken. Nei, men du, det står enda mer i boka faktisk, eller det jeg kan huske. En mann som har skrevet den boken da. Ja, du vet, det jo en med en veldig sterk fantasi da. Ja. Men altså, det veldig mye sant i den boka. Det veldig mye sant i nå, ja. Ja. Det veldig bra for å høre, liksom. Ja, det ikke bare fantasi. Det på tide å få en vår Nei, han ikke så aggressiv, det bare bifurs. Nei, han er skummel, men det må passe med på sånne som han, du vet det jo. Ja, det kanskje er riktig, men... Men du vet, jeg merker, tror de om norske folk at de kan ikke drikke. For de har de ryktet på seg at hvis de får en flaske vin i huset, så må de drikke hele vinflasken. De kan ikke drikke så mye og la så mye stå igjen. De må drikke hele vinflasken, og så blir de kanon. Ja, det er jo tegn på at vi kan drikke. Vi drikker jo masse. Dette bør gå på fyll. Og grønnsaksaft og gulrotsaft. Ja, men det var et godt forslag, Lilian. Ja, for da hadde... I Iran ble vi kjempepopulære på det, det er ikke tvil om det. Da hadde alle mennesker fått mye mindre problemer. Ja, og slutt av krig også, Murtel. Men alkoholen skaper alt for mange problemer. Ja, og krig også, da. Ja, krig også. Du, tenk deg krig også. Det er problemer, det. Herregud. Det lukter trøbbel. Du, det nesten som du skulle være et annet liv for å si det som det. Jeg skjønner. Jeg kan nesten huske noen ting, jeg også. Nei. Altså, noen folk... Det høres ut som det har blitt et par pils da. Nei, men du, altså, du vet sant, altså, når jeg bodde på de såkalte godse, jeg tok ikke en drink, ingen marihuana-rygg, og ikke så mye som en vanlig sigaret engang. Jeg hadde til og med nesten ikke sex. Så kan du tenke deg, du står der i VG, jeg var sånn, bare, du er sånn, jeg kunne få en podd, jeg skjønner det ikke. Nå er jeg spennende på å lese denne boken din, hva handler den om da? Det er et liv som nommer med julehjelpen. Alt jeg ikke gjorde med julehjelpen, ja, det kan... Hef baby, hvorfor kan baby være liten? Det er en personlig sånn tilsetning etterpå. Kan jeg si hef, eller er det rart hvis jeg begynner å si det? Nei, altså hvis du ser hef, så begynner han å se litt rart på det, for det er liksom hans personlige venner som sier, jeg kaller han hef, da. Du mister hef nå. Veldig kort begge deler, allerede. Ja, men det er noe mer, jeg vet ikke, noe mer ok over hef eller juda, hæ? Ja, kommer i slobberokken nå. Men hvis vi kan gjøre playboy, bare... Amerikansk glamour. Du altså, for å si det som er, du har vært vekk i halvparten av livet mitt, så jeg kan ikke så mye om norsk politikk. Jeg spurte hva som min søster der, hvem det var som var statsminister i Norge. Eller er det statsminister her, du? Har du hørt om hun det? Hun sa Monevik, ja. Ja, men jeg sa en veldig kjekk politiker på TV i går. Han hadde Flatland. Flatland, ja. Eller var det Flatland? Nei, da, det er stedet Flatland. Det er ikke T-M-E som skrevet litt mer. Arbeiderpartiformannen, som hun sa... Jagland, heter han. Jagland, ja, men han... Det er det som heter Flatland også, men det er en annen. Er ikke det han på TV 2, kanskje? Jo, det er han som har sånne børs-ting. Det er han, ja. Nei. Dette ser du opptatt av. Det var det jeg skulle si, skjønner du. Jeg tenker å møte med Flatland, så det kanskje ligger under budsjettet min. Ja. Er det ikke akkurat det nå mener, eller mener du han andre? Nei, men jeg vil gjerne ha møte med både Flatland og Flatland. Ok! Men du kommer ikke til å huske noe av det, eller du vet ikke på det. Lilian på boklagsregen i morgen, både Jagland og Flatland. Hva skal du snakke med Flatland? Jeg har mitt eget show på TV 2. Åja, ok. Men da må du ringe Flatland. Det er helt riktig. Det kan gå til. Jeg kommer til å se på det. Ja, det kommer du ringe. Men du, jeg mener altså... Det er ikke noe med Hugh Hefner nå. Nei, Arbeiderpartiets landsmøte. Andre halvdel. En ikke navngitt statsråd fra partiet har kalt han sosial out. Hvis du sier det, så må jeg bare tro det, for jeg stod på det. Ja, det er det. Men opplever dere Fakiri som... Du har ikke lært mye å bo på det her huset, det er helt sikkert at du har lært veldig mye.
fremdeles naiv og ung og grønn. Ja. Jeg liker å stole på mannfolka. Ja. Tiden løper fra, så jeg er nødt til å gå i reklamen. Bli sittende, vi er straks tilbake. Kan få ja, litt sånn vann. Du sitter jo der med en Cuba Libre selv. Jeg helt enig med deg. Jeg husker jeg var 10 år da kom helsesøster inn I klasserommet hos oss og skulle lære oss å tre kondomer på en banan. Jeg vet ikke om jeg lærte så mye om seksualitet, men jeg ble veldig god til å vakuumpakke frukt. Det danske bidraget der, jeg synes du holder. Det var aviserunden. Vi må videre. Vi skal snakke litt om pengespill. For de har jo fått en oppblomstring denne. Penger du spiller for, altså. Hæ? Men hvis du har du ikke fått noe for å kle av deg. Du har ikke gjort det gratis. Jeg har også gjort det galt, altså, men jeg har brukt opp alle pengene mine, jeg har ingen penger igjen, så det derfor jeg har bok ute til noen, for jeg må tjene penger, så jeg kan få litt I bankkontoen. Men hva du driver med? Ikke røyker du, ikke drikker du, og ikke... Altså, ikke... Og masse penger. Hva du har kjøpt for noe? Gullerøtter for alle pengene? Ja, altså, du veldig stor sånn regning når det gjelder å gå I helsekostbutikken, altså, for du kjenner styrke alle sammen, vet du. Ja, det det, ja. Du får pengene veldig fort. Det veldig dyrt, ja. Ja, så jeg trenger ny inntekt. Ja, ja så jeg håper det ikke å boke alle sammen, altså, vi trenger virkelig pengene. Men vi kommer til å kjøpe noe som vi vet at en del av det som står der sant, også, så vil jo veldig mange kjøpe den. Ja, pengeproblemer, det har han jo av og til I livet, så du vet, det bare sånn det. Og det driver du med noe gambling? Nei, gambler ikke helt tatt. Veldig Cuba Libre. Ingen gambling. Men egentlig, jeg har sett at I England så det jo mulig å tippe på om David Beckham kommer til å få en sønn, og som kommer til å bli fotballspiller. Dette å dra tippingen for langt? I England så tipper det på alt mulig. Altså, rett før vi spilte I Norge, så monterte vi opp TV I garderobe. Så vi på hestevedløp 5-5 på 3, og så sprang vi på banen. Hei, jeg heter Ragnar, 31 år og spillegal. Har jo slitt med denne spillomanien en ganske lang stund nå. Slo vel ut I full blomst da jeg var sånn 14-15 år gammel og skulle til Danmark med fotballaget. Det var jo liksom å slippe en ung og naiv guttunge løs på danskebåten. Det måtte jo gå gærent det. Kom inn etter en uke helt raka fant. Hadde ikke spilt en eneste kamp. Vedda jo bort fotballskoene på vei nedover. Så problemet mitt vet du, at jeg jo ikke viljestyrke. Og det jo... Jævla irriterende for meg, da. Jeg må satse penger på alt mulig, ikke sant? Kortspill, bowling, biljard, tipping, værmeldingen, ikke sant? Jeg har tapt tusenvis av kroner på værmeldingen. Du, jeg skal ha dette her, og så har jeg fylt bensin for 150 kroner. Og nå har jeg et jævla overleid forslag til deg. Kron eller mynt? Det var jævla irriterende for meg, da, men... ok, her bilnøkkelen. Ja, hjertelig. Så får du bare, den litt treg på første giret, ja, men også bruker den sånn passelig med bensin, så du skal ha glede av den her. Ok, ja, greit. Ha det godt, ja. Det eneste jeg eier nå klærne som jeg går og står I. Det alt jeg eier. Sånn tenker jeg, denne leiligheten her har jeg bare lånt ut av en kompis ut av meg, som bortreist. Nå gruer jeg meg noe jævlig til han kommer tilbake til jul, da, for jeg har jo spilt bort alle hvitevarene hans. Altså. Du leser jo liksom I avisa fra Amerika og sånt, noen folk som... spilt seg fra hus og hjem, og hadde jo aldri trodd at dette skulle skje meg. Men det har gjort, altså. Det jo jævla irriterende for meg, da. Du må være helt avslappet I ansiktet, for å ikke liksom avsløre hva du har. Du setter 2000 på sort. Ja. Vær så god. Fett vår sjø. Rulletten går. Og det ble... sort. Yes. Faen. Da de dine. Ja. Fett vår sjø, rulletten går. Nå jeg nervøs. Og det ble... sort. Helvete. Det var jo faen da. Ok. Du, nå gir vi oss, gjør vi ikke det? Nei da, slutt da, tullkjør I gang. En siste runde nå. Boksershorts, 75 kroner. Nei, du, ærlig talt. Kom igjen. Du, nå ringer du Per. Å, hallo, ja. Ragnar Rolf. Ja. Vi har kommet for å kunne spille gjeld hos deg. Ja, det hvis... det var jo jævla irriterende for meg, da. Det, nå tar vi jo... nå stopper den filmingen, og så kan vi gå ut kjøkkenveien, tror jeg.
for dressene? Føler du deg lurt? Det riktig at jeg takker skredderen min på rulleteksten, men det har ikke noe med dressene å gjøre det. Så det. Skal du lyve på deg en skredder også nå? Denke Myhre Arve Julstøen skredder. Men hvis klesbransjen får det som den vil, så kommer jo alle i fremtiden til å se ut som Terje Håkonsen og Daniel Frank. Er dette skremmende perspektiver? Det er ikke så farlig om de ser ut sånn, bare de ikke tenker og snakker som dem, så er det greit. Nå har jo en del av de her store bedriftene har jo gått på en smell med å sponse popstjerner, for eksempel. Altså Pepsi sponset jo Michael Jackson, men de trakk seg jo veldig fort ut når han var litt vel kjelen med noen små gutter på hotellrommet, som ikke var like villige som Omar Batty, da... Jeg tror ikke noe på det der, Michael Jackson. Han en av mine favoritter, forresten. Ja, han en av mine favoritter. Var han for mennesken også, da du var der? Nei, han var for ung. Han var for ung, ja, akkurat. Mm. Men Åge, du har vel ikke betalt for et plagg siden du var i puberteten, Lillian? Ja, men du har mye mer erfaring på deg, så venn med. Ja, selvfølgelig, for jeg jo hver gang. Så det er lenge, er du det? Ja, ja, ja. Jeg hørte det kjapp, ja. Hva? Jeg hørte det kjapp. Jeg er veldig rask, så... Men du, det var det vi bare... Unnskyld, jeg hadde en ting til, jeg. Så kjapp er du. Ja, nei, men jeg tenker på de snowboard-gutta i sted, som du sa, for at jeg tenker... Altså... Jeg bare synes det er så rart, i vinteridretten så er det liksom så utrolig små marginer mellom hva som er kjempehit på å grave sin egen grav. Du vet ikke, Lillian, du vet ikke hvem Tore Strømmer er, men det er en tidligere statsminister i Norge. Jo. Han som var før. Før Flatland så var det Tore Strømmer. Men Flatland er ikke statsminister så mye, vet du? Nei, Flatland er ikke det nå, men han kan bli det veldig snart. Men jeg vil anbefale deg, jeg synes stemme på Strømmer, det tror jeg bedre. Vi har det skjeje nesten. Jeg tror du bare gjorde det for meg. Nei, da. Du har sagt du står på meg. Vi må videre i Dagbladet på lørdag. Nei. Partileder i øyre, bare drit i øyre, liksom. Du har jo utmerket deg med en meget kritikkverdig garderobe her i Mannheimsklubben. Takk for det. Kunne du tenke deg å få hjelp av Bjørn Dæhlin? Hva slags klær er det han lager? Det er jo kremst av det. Jeg tror ikke jeg klær de der kondomdressene hans. Hvertfall ikke hvis jeg har laget de fure eller noe annet norske materialer. Nei, men du, jeg kunne tenke meg å være modell for de klærne. Ja, okay. Det kan jeg selge inn nå, bare si det inn der. Bjørn Dæhlin, jeg vet jo hvem du er, gullgutten fra Skandinavia. Hvis din bok hadde kommet ned i år, så hadde vi vært konkurrenter. Men som jeg ville si, jeg vil gjerne være modell for dine klær, ok? Uten klær, mener du.